Mommy made me mash my M&M's. Mommy made me mash my M&M's. Jeg er artist, da. Det er jo det jeg har lyst til å drive med. Det er jo det jeg prøver å drive med. Men jeg føler jo at jeg ikke... Altså, musikken og hvordan jeg synger, eller måten jeg synger på, eller hva jeg gjør med musikken, definerer jo veldig lite av meg, egentlig, da. Det er det mange ser, da. Og mange hører, kanskje, sangene mine, eller hvordan jeg synger. Men jeg vil tro at jeg er en mye dypere og større person enn bare, på en måte, det musikken tilsier, da. Det jeg har merket er det vanskeligste med industrien, det er at man er ganske alene. Man står veldig alene om ting. Og at selv om du gjerne tror at noen ønsker, eller gjør noe for ditt beste, du tenker at her er det noe, så ser verdien i det jeg har. På en måte. Det å skille artisten Fredrik kontra privatpersonen Fredrik Domaas, det er helt umulig. Ja, det lå jo fine her også. Fordi at artisten Fredrik er jo utifra meg, altså utifra privatpersonen. Jeg lager jo ikke sanger utifra den andre, jeg lager det utifra meg. Så på en måte se at noen enten kan være veldig kyniske da, og liksom bare bry seg om penger eller whatever det skal være, og bry seg mindre om meg, det har jeg veldig vanskelig for å takle. Fordi at jeg er opptatt av på en måte å knytte bånda med de jeg måtte enten samarbeide med, eller de jeg har på en måte rundt meg da, i my space. Altså, jeg skjønte ikke at jeg var deprimert i begynnelsen. Jeg forstod det ikke. Jeg flyttet til Oslo, og jeg husker jeg ringte på oss, og det er et eller annet som ikke stemmer. Men jeg vet ikke. Det er bare en sinnsstemning, en stemning i hodet mitt som ikke var helt som det skulle. Men jeg skjønte ikke det. Og så liksom bare gikk tiden, og så ble det værre og værre og værre. Men jeg snakket jo ikke om det, noe sånn. Eller at jeg ikke sang lenger. Jeg kunne ikke høre på musikk, for jeg sammenlignet med den andre. Sånn. Jeg følte jeg var mye flinkere enn jeg, eller... Sånne ting som bare er totalt sprik ifra hvem jeg egentlig er, da. Og liksom, når du går opp, når jeg går opp for deg, da, så var det sånn, hvem faen er det jeg har blitt, liksom? Så var det den eneste måten, var liksom å fortelle det til folk, da. Det er jo at du faller liksom ned i en eller annen dap av bare negative tanker, da. Så uansett hva det på en måte er, så kommer du gjerne dårligere ut av det, da. Mm. Så det er liksom, det var flere ting som dro meg ned. Men når det først var nede, så var det liksom alt. Så jeg begynte, jeg trodde på at jeg begynte å bygge meg selv opp igjen, da. Så da jeg begynte å lage noen coverlåter, og var det ut på Instagram. Og så den første coverlåten jeg lagde, den jeg tenker for deg, det går gjelde. Og det var den eneste sangen jeg på en måte hørte på, da. Så den spilte jeg inn, og så skrev jeg en lang post om på en måte de siste halvårene jeg har vært vanskelig, og om jeg har vært skim. Du blir helt distant, du blir helt sånn her fucked. Så du liksom, når du er ute av det, så har du også en mye større forståelse på. For det første, hvordan det er å være da, jeg skjønte jo ikke det helt før, når folk sa det jo litt om det her, så tenkte jeg sånn, ja, de er litt leise. Men det er jo mye, mye mer enn det. Bare snakk om det, ikke greit, og dyrke gode ting, og gå ut av komfortzonen, og liksom utfordre seg selv, og merke at man har en verdi, da.
Ja, kjenner på frykt hver dag. Fake it till you make it. Bare lat som at du ikke er redd. Ja, det er gjerne, vær ærlig om at du er redd, men at formellet, liksom ta det som en utfordring da. Og tenk til at, jeg liker å si at ingen her, ingen av oss har liksom blitt bedt om å bli født i denne verden, og ingen her liksom blitt bedt om å komme til denne verden her, liksom. Vi er bare er her og eksisterer her. Og så har noen fortalt oss at det er sånn å gjøre for at du skal bli lykkelig da. Jeg tror det at hvis du følger dine egne veier og liksom følger det du faktisk har lyst til å gjøre, så blir du mer lykkelig. Så kanskje jeg kan være den som går i manesjen da, på å gjøre noe som er litt skummelt, og så kan det hende noen andre ta det etter. Det er bare til å utfordre seg selv. Så lærer du om det livet her. Ta vare på de som er glad i deg. Dyrke forhold som betyr noe for deg. For det at det suger oss følelse i alene. Kanskje det å snakke om ting. Snakke om følelser. Snakke om det å være lei seg. Kanskje. Å utfordre seg selv og gjøre ting som er litt farlig kanskje. Men gjøre ting du er litt redd for. Det er også den beste måten å bli en bedre person. Jeg trenger bare håpet, jeg trenger bare tid. Jeg trenger at du er der når jeg ikke lenger flyr. Så jeg har nok lært det å ta kontroll over ditt eget liv, og gjerne utfordre seg selv, og ikke låse seg selv. Det skal jeg aldri gjøre. Jeg skulle visst at jeg var talentfull nok til å drive med musikk. Og ha tro nok på meg selv til å tenke at andre har lyst til å høre på meg. Og at andre er sinnsatt. Jeg er flink i det jeg driver med, ja. Det er dumt å si om, man lærer igjen mye på tida. Jeg har lært sånn jævlig mye på tida. At jeg ville jo ikke vært foruten. Jeg er jo den jeg er i dag, på grunn av de tiårene jeg har gått igjennom. Sant? Hey!